Gå inn på Kitoons og la den uendelige underholdningen begynne! Vi skal gjøre alt mulig sammen. Vent og se. Du er morsom, du. Du snakker med en blomst. Hei, den er følsom. Skadet hun deg, vakre blomsten min? Skadet hun deg, vakre blomsten min? Hva skjer? Dina, hun erter meg hele tiden. Det er alltid det samme med deg. Sitter med blomsten din dagen lang. Innrøm det. Du kan ikke leve uten den. Men hva med deg da? Med hornet ditt og skjoldet ditt? Det er ikke det samme. Hornet mitt er morsommere, og skjoldet mitt lyser. Og uansett, jeg klarer meg helt fint uten begge deler. Ikke som deg og den blomsten. Å ja, jeg klarer meg helt fint uten blomsten. Ok. Dere kan jo prøve det. Dette er reglene. I en uke skal Risi og Didi passe på tingene deres for å se om dere klarer dere uten. Den som holder ut lengst er vinneren. Hvis Rosie vinner, så får du boblene mine. Du får kringlen min hvis Dina vinner. Jeg har en spådom. Vinneren blir den som ikke taper, og taperen blir den som ikke vinner. Helt utrolig! Det var magisk! La konkurransen begynne! Dag 1 uten tingene! Hallo, lille tre! Hvordan går det? Blomsten min er vennligere. Se, en busk! Hvordan går det med deg? Så stille der her! Hallo, hallo! Oi, sånn. Jeg kan ikke rope. Alt ville vært så mye hyggeligere hvis jeg kunne blåse i hornet. Hvordan går det med deg? Du savner blomsten din masse, ikke sant? Jeg savner ikke mine ting. Hva er det du snakker om nå? Hvordan kan jeg savne noe hvis jeg ikke kan huske en blomst eller et horn eller noen ting? Ja, bra. Fortsett sånn, du. Du også, Dina. Det var hyggelig å se deg. Jeg lurer på hva blomsten min gjør nå. Jeg leser alltid godnatthistorie for den. Hvis ikke jeg spiller en nattasang på hornet mitt, får jeg ikke sove. Dag 2 uten tingene. Hallo. Hvordan går det med dere? Det er veldig varmt i dag, ikke sant? Hallo. Dina, hva gjør du her? Ikke noe. Jeg gikk meg bare en tur, og så tenkte jeg plutselig. Jeg sjekker hvordan det går med Risi og Didi. Ja, jeg også. Hei, er det greit om jeg sjekker hornet? Det høres lurt ut. Dette går ikke lenger. Samme for meg om jeg taper den teite konkurransen. Jeg vil ha blomsten min og lysende gevir. Jeg vil ha hornet mitt og skjoldet. Vi trenger en plan. Oppdraget er å snike oss inn i hulen og få tilbake tingene våre uten å bli sett. Og hvordan gjør vi det? Jeg kler meg ut som en som skal levere pizza. Og så gir jeg Risi og Didi en deilig pizza som de ikke kan motstå. I mellomtiden så bruker du distraksjonen til å åpne kisten og ta de magiske tingene våre. Det er en perfekt plan. Det er ikke noe her! Nei! Jeg vil ha blomsten min! Og pizzaen! Jeg vil ha de magiske tingene mine! Vi kan ikke leve uten dem! Er vi veldig like? Jepp, vi kan ikke leve uten tingene som gjør oss glade. Fantasy Magic Tears! Ja! Heldigvis vant ingen.
ingen av oss. Det må være her. Kristallen sier alltid at huset hennes er spesielt. Vel, for meg ser alle helt like ut. Hallo, dere! Vet du hvor Kristall bor? Vi skal besøke henne fordi hun er syk. Så klart! La oss gå sammen. Kristalls hus ligger lenger opp mot toppen. Ta-da! Wow! Det er så kult! Jeg elsker deg! Så, Kristall! Hallo! Er Kristall hjemme? Kristall, hvordan går det? Jeg har med en gave til deg. Tusen takk! Og selv om akkurat nå har jeg ikke så veldig lyst til å bade da. La oss sjekke formen din. Å, du har glovarm! Med denne våte kluten får vi feberen ned. Dunk, dunk, dunk! Hjertet ditt slår veldig fort, altså. Wow, så mange flekker! Det ser ut som strøssel! Du trenger en sprøyte. Nei, nei, jeg har det bedre. Au! Hei, hva gjør den apen der? Hæ? Ape? Jeg ser ikke noe ape. Kan du hive en kokosnøtt til meg fra den palmen? Lille ape, gi meg kokosnøtt! Kom ned derfra! Hva driver du med? Hun har høy feber, ser ting som ikke er der. Og hun har utslett, det er snøfeber. Det kommer til å gå bra. Om bare 2 timer er hun helt fin igjen. Regner det faktisk inn i huset her? Nei! Taket smelter! Tusen takk, lille ape. Kristall er supervarm. Hun må bli frisk, ellers smelter huset. Jeg har prøvd alt jeg kan. Vi er nødt til å vente til hun blir bedre. Ikke få panikk. Jeg skal løpe og fikse Kristall en kopp te. Da føler hun seg bedre snart. Har du noen ideer? Hva om... Nei, jeg kommer ikke på noe bedre jeg heller. La oss sette henne ned. La oss blåse på henne. Så søte aper. Vent og se. Din spesielle kopp med te. Den kurerer alle sykdommer. Takk for kokosnøtten, rare ape. Teen er alt for varm. Vi er nødt til å kjøle ned huset nå. Jeg har det. Jeg bruker denne for å gjøre sleden min raskere. Jeg tror det virker. Jeg vil ikke ta pariserhjulet nå. Jeg er så svimmel. Huset smelter selv med vifta. For en god idé! Skynd dere! Vi må bygge en hel iglo! Jeg er så sliten. Til og med geviret mitt gjør vondt. Hæ? Er dere her fortsatt? Tusen takk! Jeg føler meg bedre. La meg få se. Endelig har temperaturen din gått ned igjen. Vil du ha massasje? Eller en kjeks? Eller et eventyr? Jeg vil ikke sove mer. Hei, hva er all den isen? Du hadde så høy feber at huset ditt smeltet. Så vi fylte huset ditt med isblokker. Det var Snowy sin idé. Å, du er et geni. Ikke bare pass dere på meg. Dere reddet huset mitt også. Magic Tears! Wow! Oh,
det du gjør? Holder utkikk. Og nå da? Og nå da? Hva er det med dere? Vi kjeder oss bare. Kan vi please gjøre noe annet? Jeg har det! La oss dra og se hva de gjør i dalen. Hva er det? Ser ut som papir. Med ord. Se, der kjører noen. Leker. Jeg vil se, jeg vil se. Jeg ser lady. Fargerike buser. Jeg elsker dem. De er så originale. Hva om vi kanskje drar på besøk, da? Ja! Se! Lena! Kan du lære oss å gjøre ting dere gjør her? Vi gjør her? Ja, og flytte ting uten å blåse. Og lage deilige busegreier. Og leke med ordboksen. Jeg skulle gjerne gjort det, seriøst. Men jeg må gå nå, fordi jeg har faktisk masse kaker i ovnen. Lager du dem i ovnen? Uten magi? Får vi se? Klart det. Jeg kan faktisk lage alt i verden. Dere snakker med Lena, den mest berømte influenseren i dalen. Dere kan se alt jeg lager på kanalen min, Lenas greier. Dere kan lære alt dere vil fra mine videoer. Jeg har massevis av følgere. Følgere? Men det er jo ingen her. Vent litt. Hun sa noe om en kanal. Kanskje vi må legge denne i vannet? Oi! Se! Den svømmer som en annone. Uff! Nei, dere. Det der var visst ikke helt riktig. Vent da, dere skjønner jo ingenting. Det er sikkert som en papirboks med ord. Stopp! Ikke gjør det der. Kanskje det er en greie man bruker for å spille ball. Tingen biter meg! Lena! Lena! Nei! Lena har blitt fanget inn i den greia! Kom ut, Lena! Kom ut derfra! Vent litt! Lena kan danse! Se! Hallo, venner! Velkommen til Lenas kanal! I dag skal vi kose oss med en kul bok og litt superekkelt sliv. Jeg vil ha busegreier. Jeg vil ha boks med ord. Gi meg den. Nei, nei. Hvor ble det av? Må være inne i greia. Lena, er du der? Ja, her er jeg. Hva gjør dere med nettbrettet? Hvor er videoene mine? Har dere slettet dem? Vi er lei for det, Lena. Men kanalen! Følgerne mine! Jeg er jo influencer! Jeg har det! Vi kan alle lage nye videoer sammen, og så hjelper vi deg å få kanalen tilbake. Du må bare vise oss hvordan vi er en influencer. Ok, klare? Vær så god! Ikke sånn! Ta den med den andre hånda! Jeg holdt på å treffe deg med en frossen buse. Her er en flammebuse! Wow! Frossen buse! Flammebuse! Ok, la oss øve. Man gjør sånn her. Deres tur. Klare og... Vær så god! Ikke rør meg! En våtsinger! Jeg blir aldri populær nå! Jeg har ingen følgere, og det er deres skyld! Hei! Hvorfor er du opptatt av følgere? Du trenger ikke millioner av venner på nett. Du har oss! Hva mer trenger du? Følgere? Greit, nå har du det! Vi følger Lena! Ja! Du har rett! Jeg har jo verdens beste venner akkurat her!
siden. Et skritt hit. Et skritt dit. Og så vil fantasyportalen åpne seg. Ja! Tinas spådom. Se! Ja, ja. Jeg flyr! Å, nei. Ja. Hei, fantasy. Au! Jeg kommer for å invitere dere til... til poesifestivalen! Så kult! Vi drar med en gang! Jeg blir aldri vant til denne verden. Bubi er vist ikke enig. Nei! Er Tina hjemme? Ja, venter dere. Kom inn! Velkommen inn, Bubi. High five! I morgen skal jeg fremføre sangpoesi. Jeg skal synge! Alle vil elske det! Må alle møte opp? For det ville jo bare vært nydelig og helt topp. Ser du? Jeg kan også lage poesi og rim. Nei, du må øve. Kan du fortelle meg om det blir fint vær? Så klart. Men da trenger jeg å konsentrere meg. Konsentrasjon. Konsentrasjon. Å nei! Forsiktig med vannet. Nå blir jo alt helt bort. Vann er jo skikkelig farlig. Var det vann hun sa? Å nei, vi stikker. Hvis jeg sa at det ikke blir sol, ville det vært løgn, for sola skal skinne hele. Hæ? Hun hadde det travelt. Hun er vel nervøs før premieren. Hva passer meg best? Rosa eller lyserosa? Rosa. Lyserosa? Rosa er teit. Nei, lyserosa er teitere. Verden går under i morgen. Hæ? Tina, så masse vann i kulen sin. Alt kommer til å bli kjempevått. Hæ? Blir det flom? Og Rita, vi stikker herfra. Wow! Vi kan ikke bare dra fra dalen sånn her. Vi må gjøre oss klare for flom. Men hva hvis du ikke har en båt hjemme? Der har vi det. Vi bygger en båt som er plass til alle sammen. Dag, og jeg gleder meg til å vise frem poesien min. Jeg liker huset mitt. Jeg vil ikke dra. Hva skjer med dere? Og hvorfor sitter dere i et badekar? Må være en kulturell greie. Husene, regnet, flommen. Hvilken flom? Du så masse vann i kulen din, og så at alt kom til å bli helt vått. Neida. Det var Tini som veltet koppen. Jeg sa at sola skulle skinne hele dagen. Er det sant? Så da blir det ikke flom her? Så klart ikke! Yes! Jeg kan synge diktet mitt! Kjempebra. Men syngingen din er ikke noe særlig. Så fikk du det.